Vi skal se på været for morgendagen, først her i landet og senere også utover på planetene våre i verdensrommet. Og i Nord-Norge så ventes rolig vindforhold og til dels pent vær. Et sort hull ser ikke ut til å sluke landsdelen, og selvfølgelig heller ikke jordkloden for øvrig. Trøndelag og Møre og Romsdal, stort sett pent vær og ganske varmt. Vestlandet mer skyer, og der kan komme litt regn tidlig på dagen, men det blir lettere vær mot kvelden. Om ca. 5 milliarder år så vil sola ha vokst så mye, blitt en rød kjempe, og den står i fare for å kunne sluke jordkloden også. Østafjells, stort sett pent vær, litt lokal morgentåke i Ytre Oslofjord første del av dagen. Så skal vi gå utover i verdensrommet, og da øker temperaturen også, i hvert fall for de planetene som ligger nærmest sola. Venus for eksempel har ca. 462 grader. Så finner vi Mars, hvor dagtemperaturen kan være på ca. 20 grader. Et bra sted å dra til som et alternativ til sydenturer da. Og man slipper paraplyen, det har ikke regnet på flere millioner år. Saturn og Jupiter er atskillig større og lenger ut i verdensrommet. Her er det svært mye vind, og særlig er det mye vind på den røde flekken. Og enda lenger ut, de kaldeste planetene, minus 220-230-40 grader kan det være. Og det er stedet for de som er aller tøffest av oss, som kan ta med seg en vinterferie der for eksempel, men da må man være ordentlig tøff og ha med seg mye godt tøy.